God morgen. Jeg er ikke sikker på om jeg er et par minutter over eller et par minutter på, eller åssen det er, men jeg har nå logga meg innpå her, og så får jeg bare vente og se om det kommer noen andre. Om det er noen andre som er våkne på en onsdags formiddag. Og det var i hvert fall et hjerte som dukka opp, så da var det i hvert fall én person her. Jeg har valgt å være inne i dag. Det er litt sånn romklang, men jeg tenker du tåler det. Det går bra. Jeg har valgt å ikke ta på mikrofonen, men det er såpass god lyd. God morgen, Marianne. Jeg prøver jo, som sagt, å holde avtalene mine. Og det er sånn veldig greit å kunne si. Jeg har en avtale klokka 10, så jeg kan ikke ditt og datt. Og det er sånn. Så onsdager er jo ja, det er litt moro å dele. Dele litt av reisa, da, for jeg er på reise. Jeg er i Nord-Norge, for dere som ikke har fått med dere det. God morgen, Håvard. Koselig. Og Jid, ja. Og Lisbeth. Ja, det er artig å se dere dukker opp. Det har nok jeg vært litt tidlig på. Beklager romklangen, men jeg gadd ikke å hente mikrofonene mine, så du får tåle akkurat det. Jeg er på Sør-Arnøy. Og hvis du kikker på den der som jeg la ut i går, så er det litt sånn øy langt uti. Ja, litt friskt og godt her ute sånn egentlig. Men det er jo fint vær egentlig nå, men sola har jo ikke stått opp. Det tar jo litt lengre tid her oppe. Så der, hei Elin! Koselig du er med. Her skal jeg ha møter i kveld og i morgen. Vel, og så på fredag så reiser jeg videre til neste menighet, og så blir jeg der i helga. Ja. Men jeg har jo allerede vært på reise en stund, og vi har vært den helga som har vært nå, så har vi hatt møter i Ballangen på Nesjøen Narvik. Og flere av dere som er her, har jo vært der og var med på det, og det ble en utrolig helg, altså. Og flere som rapporterte om at de ble helbreda, og flere som ble satt i frihet fra masse forskjellig, og en utrolig altså når vitnemøtet kommer og man hører hva folk har opplevd, og bare tenker på alle de som ikke forteller det på vitnemøtet, men forteller det over kaffekoppen. Så der, Ballangen er noe helt unikt, Elim, i Ballangen, når vi har hatt disse helgene der, og nå har vi hatt som sagt, en helg der, og hatt møte da fredag kveld, to på lørdag, og to på søndag, og det har vært massivt. Det som er når vi har disse møteseriene, så er det veldig mye som skjer i forhold til det å... Jeg kan si noe av oppdraget mitt er jo å utruste de hellige til tjeneste. Det er jo det det står om i Bibelen. Det står at evangelisten er satt i menigheten til å utruste de hellige til tjeneste. Så det er en stor del av det jeg gjør. Det er å utruste menigheten med alt ifra nådegaver til å komme nærmere Jesus, til å forstå sin posisjon, sin autoritet, og bruke den, og forstå hvilken makt vi har i bønn, og det å, hvilket mandat vi har til faktisk å gå ut og vinne de vi har rundt oss, og hvor viktig det er at vi disippelgjør. Det er så uansvarlig å føre mennesker til tro uten å vise dem veien videre. Så det er liksom sånn, det er en sånn hjertesak for meg. Så det er mye av tida blir å rett og slett være med og forløse nådegaver. Mennesker blir åndsdøpt, mennesker får sterke møter med Gud som skal være forvandlende. Det skal ikke bare være en opplevelse, det skal være at de får et sånt kraft, kjærlighetsspark til å gå ut og gjøre det som Jesus har gitt oss mandat og mulighet til å gjøre, da, med å vinne våre. Så det å være med og utruste de hellige er et ærefullt oppdrag. Men det som er, da er det jo ikke så veldig mange ufrelste som kommer, fordi at det rare er at det er liksom ingen som tar med seg folk på møte, nesten. Jeg sjøl kom til tro fordi noen valgte å ta meg med på et møte og invitere meg til et møte i en levende menighet. Og det var
det var en sånn jeg tror det på en måte når du får dratt dem inn i et fellesskap med mennesker som elsker Jesus så det noe med den, den kraften og det som Gud gjør i disse møtene når du har mennesker som levende levende kristne som lever ut evangeliet også i menigheten så tror jeg det at folk kan ikke unngå å bli berørt av Guds nærvær og for mitt vedkommende jeg selv kom til tro jeg vet ikke om jeg hadde selvfølgelig det vet jo bare Gud men jeg vet ikke hvor mange som, som prekte for hvor mange som vittnet mange som det men det, det prellet av men når jeg kom til menighet og fikk se nådegaver i bruk fikk se og høre på en måte hvordan Gud talte gjennom mennesker og ting skjedde og å se Guds kraft manifestert i møte så berørte det hjertet mitt på en sånn måte at jeg var ikke imponert over tegnet under men rett og slett dette her at disse menneskene jo koblet til Gud dette ekte, dette ikke religion dette ikke liksom bare et tørt kristenliv, men dette jo mennesker som faktisk har et personlig forhold til en Gud som som forvandler liv og det forvandler jo mitt liv Så, ja, men ofte kan man si, altså når jeg da har muligheten til å be med mennesker til frelse og så videre sånn, så jo, så kommer en lang jobb med å fostre. Skaffe dem en bibel, lære dem å lese bibel, og forklare og ta dem med til menighet, følge dem kanskje 10, 15, 8, 12 ganger noen ganger, for at de skal kobles på mennesker som elsker Gud i menigheten, og det mye greier. Men jeg elsker jo dette, så det jo, ja. Så, der har du litt sånn. Så, her hvor jeg nå, Sør-Arnøy, jeg ankom i går, og da var det mørkt. Eller mørkt, det var ikke mørkt. Det var sånn at jeg liksom, det var ettermiddag, og det var en nylig sol, og det var flott det lille jeg fikk sett, men jeg kom liksom med hurtigbåten. Og så går man bare av hurtigbåten, og så hopper man rett inn i en bil, og så blir man da kjørt hjem privat, og blir jo dilla og dulla med god mat og kaffe og alt, så innen jeg liksom kom meg bort i leiligheten som borte ved, som i menighetsbygget, så var det jo mørkt ute. Så jeg har liksom ikke fått sett meg rundt. Eneste jeg vet at det bor cirka 300 mennesker her, og de har en rik historie med vekkelser og med ting som har skjedd her. Så det på en måte å gå i fotsporet til de som har vært og brøyta vei her. Så de lengter jo selvfølgelig etter at Gud skal gjøre det igjen. Gjør det igjen, Jesus. Gjør det igjen, Herre. La ditt nærvær og krafta komme og falle over sted. Så ja, så jeg var ute og gikk tur i går da. Med lommelykt, det var jo så mørkt. Og... Jeg tenkte på det etterpå, så tenkte jeg, kjære venner, du kunne risikert å stå til nyhetene, altså gal predikant gått seg bort på øy. Jeg vet ikke. Men det gikk jo fint da, jeg jo ikke uforsiktig, jeg går jo ikke ut i krattet med finner en sti og går, jeg holdt meg jo så noenlunde på plass. Så, ja, nå har jeg liksom småpratet nok, synes jeg, nå er dere på de fleste av de som har tenkt å være på. Jeg hadde liksom tenkt det, for jeg pleier å ta opp disse menneskene i Bibelen som jeg føler jeg blir minnet på. Og jeg hadde liksom, jeg var en jeg hadde veldig lyst til å snakke om. Og så var det en annen jeg hadde veldig lyst til å snakke om. Men så fikk jeg liksom ikke fred for denne personen som jeg nå skal snakke om. Det var akkurat sånn på en måte, jeg tenker det må være noe som til en av dere. For jeg hadde på en måte tenkt, nei, jeg har ikke lyst til å snakke om han. Men så kjenner jeg bare det at, jo, det var liksom, jeg fikk ikke fred i dag tidlig om at jeg måtte snakke om denne fyren. Og da sitter vel du sikkert og lurer på hvem det du skal snakke om i dag. Og da, hans navn, nå vet jeg ikke om jeg uttaler det riktig, men han heter, hva var det for noe da? Mephibosheth? Tenk, nå har jeg allerede glemt hva han heter for noe. Et litt øyeblikk. Ja. Mephibosheth. Og du kan sikkert uttale det annerledes på alle vis. Og Mephibosheth, han eksisterte da i Gamle Testamentet.
Og flere av dere vet helt sikkert hvem han var, men for dere som på en måte ikke er så bibelnerder, og som faktisk ikke kan hele Bibelen på vranga, så tenkte jeg at jeg skal bare ta litt sånn bakgrunnsinfo på han. For Mefibosjet, han ble uskyldig rammet av sin farfars synd, egentlig, for å si det sånn. Han var jo da barnebarnet til kongen, kong Saul, og pappaen hans, det var Jonathan. Og Jonathan var en god mann. Jonathan var en flott mann, og han måtte jo leve innunder det at faren hans var veldig sterkt psykisk syk, hadde en god del lidelser, og det ble ganske dramatisk og traumatisk hele greia. Jonathan, altså pappaen til Mefibosjet, han hadde et veldig sterkt vennskap med han som da overtok, han kong David. David, det er jo en helt annen historie utover det, men David var jo da fiende med faren hans, altså kong Saul var ute etter å drepe kong David opp igjennom, og Jonathan forstod jo at dette var galskap, og de utviklet et veldig sterkt vennskap, David og Jonathan, og de laget en pakt seg imellom. Og denne pakta, altså pakter i Bibelen, er jo en hel undervisning i seg selv, og hvis vi lever i den nye pakt, det er også det her området. Men de hadde gjort en pakt, disse to, og det omhandlet om det at de skulle ta vare på hverandres, hvis noe skulle skje den ene, så var den andre ansvarlig for å ta vare på etterkommere og så videre, og rett og slett til å se til at det gikk bra med den motsatte parten. Altså hvis noen kom imot David, så kom de egentlig imot Jonathan. Da ville Jonathan reise seg med hele sin hær og hjelpe. Og motsatt. Så er det jo dramatikk. Ting og tang skjer. Kong Saul, på grunn av sin ondskap og alt dette her, så ender jo dette med tragedie. Og midt i alt det her, så dør jo også Jonathan. Egentlig på en måte, man kan si feil valg. Kanskje han burde egentlig bare ha fulgt David i stedet for å følge faren sin. Det er en lang greie med det, men det ender nå med at både kong Saul og Jonathan dør. Og det vanlige på den tiden var jo det at når det var et kongebytte og et regjeringsskifte, så utrydda de slekta til den som hadde vært konge tidligere. Og midt i dette kaoset som skjer her, så kommer jo da bud. Og Mefibosjet er da 5 år gammel. Han har vokst opp i kongens slott, han har vært en del, han har vært barnebarnet til kongen, han har hatt absolutt alt mulig rart, han har vært et barn som har lekt og koset seg i palasset og hatt alt han trengte på alle vis. 5 år gammel så skjer det på en måte, han blir vekt om natta, barnepika tar han med, det er kaos, de må rømme. Og i dette kaoset, og denne uskyldige 5-åringen, i dette kaoset så mister barnepika Mefibosjet på en sånn måte, altså hun bærer ham, men hun mister ham, og han blir så skadet at han blir lam i føttene. Så alle disse tingene er jo helt, han har jo et uskyldig barn, alt dette blir påført ham, han blir fratatt den fremtiden han skulle ha, han blir fratatt alt det han som var kjent og kjært, de må rømme, og de må leve i de må leve på en måte litt i frykt resten av livet. Så her har vi da Mefibosjet, som er da lam, uten verdighet, uten mulighet til å kunne jobbe, uten mulighet til å kunne forsørge seg, uten mulighet til å kunne på en måte ha et fullverdig liv, og lever da i frykt for at kong David skal finne ham, fordi det var vanlig at slekta ble utrydda. Og må ha vokst opp, tenk på fra du er 5 år, og den tiden der du blir veldig formet når du er liten. Og har antageligvis fått høre det hele veien om hvor forferdelig det var, og hva som skjedde, og ja, det var på grunn av det at kong David skulle overta, at du ble lam, og var på grunn av
det at du i fangenskap, og du skulle jo egentlig hatt tronen, og kanskje veldig mye sånne ting. Han vokste nok opp i frykt for kong David, og i skam for sin skade, og kanskje mange på en måte, kanskje dette med hvordan farfaren hadde vært og alt dette her, altså han hadde ikke den beste slektstavla, han hadde ikke de beste forutsetningene, han hadde ikke det, og han hadde egentlig et annet navn opprinnelig, men de bytta det da til Mefiboset, og Mefiboset, det betyr han som kjemper med skammen. Og det litt sånn, når jeg la merke til det, så tenkte jeg, han kjemper med skammen, og hvor mange det ikke som jeg kjenner som kjemper med skammen? Kanskje de ikke lamme fysisk, men kanskje de har blitt lamme av hendelser som de ikke har hatt noe styring for, de har ikke hatt noe del i det, det ingenting på grunn av noe som noen andre har gjort. Så har de mistet sine framtidsutsikter, de har mistet sine, det de hadde en gang, de har mistet mulighet, og kanskje de lever i frykt for at fortiden skal ta dem igjen. Det er sånn jeg tenker, liksom, jeg selv har jo en fortid som har lammet deler av mitt liv, deler av mitt følelsesliv. Jeg skal ikke ta så veldig mange runder på det, fordi at det er på en måte, det er livet mitt før jeg møtte Jesus, og nå jeg en ny skapning i Kristus Jesus. Men det betyr at kroppen min, og psyken min, og en del av de tingene der, de på en måte, de husker. Det er en del sånne ting som gjør at man til tider på en måte kanskje har følt seg lammet, på grunn av andre menneskers inngripen i mitt liv. Og så kan man tenke, ja, ikke sant, man tenker, Gud, skal ikke du passe på meg? Jeg husker jeg hadde det da, for å bruke den. Gud, skulle ikke du passe på meg? Hadde ikke du, hvor var englene dine, ikke sant? Han skal gi sine engle befaling om å bevare deg på alle dine veier, og jeg ble opplært i barnetrua på at, ja, Gud og Jesus, og at englene passet på meg, og hadde bilder av med englene som stod der og passet på meg, skulle over brua, ikke sant? Og etter hvert så det ble ikke sånn. Og så var jeg sånn, ja, men Gud, hvorfor passet du ikke på meg, og hvorfor på en måte? Og så er det noe med det at Gud har gitt oss fri vilje. Og disse menneskene som var involvert i å gi meg mine lammelser da, og min skam, for å bruke de ordene der, de brukte sin vilje på en sånn måte at det skadet meg. Jeg var jo da et uskyldig offer midt oppi alt sammen. Og Gud lengta jo etter å gjøre noe, men Gud har gitt oss fri vilje, og når vi bruker viljen vår til å skade andre mennesker, så finnes det dimensjoner her som er veldig vanskelig å på en måte gå inn på bare i en sånn liten greie, men jeg tenker, kan det være noe på en måte som man kan lære her av Mefiboset? Og han levde med skammen over noe som han ikke hadde skyld i selv. Du kan være lam fysisk, men du kan også være lam følelsesmessig. Du kan være avkuttet, for eksempel du kan ha angst, eller du kan ha en eller annen type sykdom. Det kan være ME, det kan være mye forskjellig som gjør at du kjenner det som at du har lammelser på forskjellige områder av livet. Og Mefiboset, han levde jo der i frykt, han levde jo der i det at han ikke hadde noen muligheter. Men så var det noe med det at altså Gud slutter ikke å oppsøke sine med sin godhet. Det er noe med at han etterjager oss. Han etterjager oss, og med sin godhet, bare godhet og miskunnhet skal etterjage deg alle ditt livs dager. Og du skal bo i Herrens hus. Og i denne historien med Mefiboset, så ser vi det at David, han tenker, kong David, han tenker, vet du hva, han, kanskje han tenker på Jonathan og hvordan det var, og kanskje han sørget jo. Og så
Og så sier han da til en som hadde vært tjener for kong Saul, som nå jobba for han, så sier han da at det finnes det noen, er det noen igjen, som jeg kan velsigne? Og da sier jo da han, Siba heter han, sier han da at ja, det finnes en. Den ene som er igjen, en rest. Det finnes en rest. Og kong David er med en gang der og sier, ja, men hent han til meg. Hent han til meg. Og de utfører jo denne ordren, og jeg vet ikke, på en måte, Mefiboset, han er der i livet sitt og forsøker å få ting til å gå rundt, og forsøker kanskje å, han har kanskje levd i skjul lenge, han har på en måte ventet på at kanskje fortiden skal innhente han, og så kommer dagen da han får bud om at kong David skal snakke med deg. Og han tenkte vel at nå skal jeg dø. Nå er det ikke noe mer. Nå skal jeg inn for dommen, liksom. Nå skal jeg straffes nå for mine forfedres synder og for alt mulig rart. Han har en antakelse av at det er det som skal skje. Og det er så mange som er sånn, ja, hvis jeg kommer til Gud og blir frelst, så er det liksom sånn, ja, da skal jeg liksom inn for dommen, da skal jeg liksom få straffa meg, og da skal alt mulig rart. Så de rømmer ifra Gud. I stedet for å på en måte forstå det at Gud, altså, jo mer du løper, Gud løper etter. Han løper etter deg, uansett hvor du forsøker å gjemme deg, uansett hva du har i livet ditt, så kommer han løpende etter deg. Og ikke for å ta deg, men for å velsigne deg. Så du kan løpe så mye du vil. Men det eneste, det beste som er å bråstoppe og snu seg rundt. Og da treffer du Gud ansikt til ansikt, og da treffer du hans kjærlighet. Og det er beste måten å... du kan, uansett hvor du gjemmer deg, så finner Gud deg. Og jeg synes liksom dette bildet er bare så utrolig, denne sterke historien, på hvordan Gud minner David på at, vet du hva, det finnes én. Det finnes én. Og det er jo på en måte, man kan jo bare tenke seg hvordan det må ha vært liksom i denne, hvor Mefiboset blir hentet. Kanskje at tankene hans når han kommer, når han blir båret til kongen, når han blir plassert der og forventer at han skal få en eller annen, at livet hans er over. Blir han bare møtt med godhet. Han blir bare møtt med godhet. Men allikevel så bærer han skammen. Og han svarer på en sånn måte. Han sier liksom noe sånn at, ja, men hvordan kan du se til meg, jeg som er som en hund? Og det viser litt om hvor lavt selvbildet han hadde. Hvor elendig han følte seg, hvor ubrukelig han følte seg, hvor liksom dette her, hvordan skammen hadde ødelagt hele selvbildet hans på at det er ikke noe håp for meg. Det er ikke noe håp, det er ikke noe fremtid. Men ett møte med kongen, og hans nåde, og hans kjærlighet og hans omsorg på grunnen av pakta, det gjør at han må endre hele sin mening. Og David, han sier at, vet du hva, at du skal få igjen alt det som har tilhørt din far og din farfar. Arven din. Du skal få igjen. Og det er noe med det, når du møter Gud, så gir han deg tilbake for alt det som har blitt stjålet fra deg. Alt det som du har mistet, uforskyldt eller forskyldt, han gir det tilbake. Så Mefiboset blir plutselig veldig rik. Han får store eiendommer, han får alt av tjenerfolket, han får alt og alle som er rundt han, hele hans på en måte krets da, blir velsignet på grunn av Davids, eller Guds godhet. Og så insisterer David på at Mefiboset skal sitte ved kongens bord i hele sin levetid. Han skal få sitte ved kongens bord. Og der satt jeg og tenkte, selv med det selvbildet, selv med sin skade og sine lammelser, selv med sin sykdom, så fikk han sitte ved kongens bord. Selv med det at han opplevde seg som en hund, så fikk han lov å sitte ved kongens bord. Det er plass til alle ved kongens bord, tenker jeg. Tenk at og han ble regnet som en av kongens sønner. Han var... Med alle de rettighetene det innebar. Han fikk gjenopprettet hele livet sitt. Og så tenkte jeg,
Gud, hvorfor på en måte rettet du ikke opp det med den lammelsen? Hvorfor tok du ikke det? Siden du skulle gjenopprette hele livet. For man tenker liksom det at ja, når Gud skal liksom gjenopprette alt sammen, og du skal få igjen det som er stjert, så skulle du vel også få igjen føleligheten i føttene da. Jeg vet ikke hvorfor. Men selv med sin begrensning, så var han god nok. Og det er det på en måte som jeg tenker med det med Mefiboset, at han har kongens favør, han har kongens nåde, han får lov å sitte ved kongens bord, han får lov til å ikke mangle noen ting, han får lov til å være godkjent, selv om han har plager, selv om han har sine mangler, selv om han har lammelser, ja, her er det da i føttene, og da tenker jeg, jeg synes det er plass til meg også. Selv om ikke jeg kanskje er 100% helbredet i alle ting, selv om jeg kanskje ikke har, kan si, jeg har fått noen lammelser gjennom skadene jeg fikk som barn, i forhold til ting som har med kanskje følelsesliv og ting og tang, og de traumer og ting, men jeg er god nok til å sitte ved kongens bord allikevel. Jeg må ikke streve for å bli helbredet i et eller annet for å tenke at jeg er bra nok. Og det gjelder jo deg også, ikke sant? Det gjelder jo alle. Vi tenker at ja, men liksom bare hvis jeg blir helbredet, hvis jeg på en måte får alt i stand, og Gud gir meg ditt og Gud gir meg datt, da er jeg verdig til å sitte ved kongens bord. Da er jeg verdig til å gjøre det han ber meg om. Men jeg tenker, gå så sterk som du er, eller gå så svak som du er. Du er innkalt til kongelig bankett hver dag. Han måtte bli bært til bordet, går jeg utifra. Det som var så vakkert er jo det at selv om han var lam, så falt han ned for kongen. Han bøyde seg for kongen. Og ga... overga sin skjebne til kongen og fikk jo da selvfølgelig denne nåden. Det er jo litt sånn at jeg tenker høyt. Jeg synes alt i Bibelen er nyttig til lærdom, som det står om. Jeg synes jeg kan se eksempler hele veien som trekkes inn i eget liv og i livet til andre som jeg har rundt meg. Altså selv om det er ting som er uforskyldt, eller kanskje til og med det er selvforskyldt. Kanskje du tenker at jeg skulle ikke ha tatt den svingen, og jeg skulle ikke ha satt meg i den bilen, eller jeg burde ha visst at den mannen var feil, eller jeg burde visst at den veninna ikke var bra for meg, eller jeg burde visst at jeg ikke skulle tatt den ekstra overdose, jeg burde visst at jeg ikke skulle gått på den festen. Men det blir sånne ting som kanskje som lammer deg fra å ta imot Guds kjærlighet og Guds nåde, da. Men du kan sitte ved kongens bord om du er lam. Om du har aldri så gæren fortid, eller om det er altså, om du har en slekt som har vært helt skrubbedull, ikke sant? Gud bryr seg ikke. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage deg alle ditt livs dager. En sånn Gud har vi, en sånn konge har vi, som rett og slett bare gir tilbake det som er stjert, så langt som det bare går an, langt utover hva vi kan forstå. Hvorfor han ikke fikk helsa si, det vet jeg ikke. Vi leser senere at han ble beskyldt for å gjøre noe opprør mot kongen og litt sånn forskjellige ting og tang, men jeg har ikke tenkt å ta den biten der. For det kan fort gå til huet på deg. Når du sitter ved kongens bord, så kan du glemme hvor du kommer fra, og glemme det at du faktisk har fått hans favør. Men allikevel så står det at han fikk lov til å få favør hele veien. Og jeg tenker for deg og meg, så når vi har fått nåde, når vi har fått lov til å komme til Jesus, vi har fått lov å komme og på en måte sette oss ned ved Jesu føtter og være ved hans bord og være en del av hans familie og være en del av hans konge ett, så på en måte må vi ikke ta det for gitt.
selv om det gitt, og det gitt gratis, så må vi ikke ta det for gitt. Jeg tror det viktig at vi holder oss i den posisjon, at vi husker hvor vi kommer fra, og husker hvor mye nåde vi har fått, og at vi takknemlige og ydmyke for det, og ikke kryper og kravler, men at vi lever et liv i takknemlighet som gjør at vi ønsker å berøre andre menneskeliv med det samme nåden og samme kjærligheten som vi selv har fått. Vi har alle muligheter, selv om vi kanskje har litt lammelser her og der. Vi har alle muligheter. Mefiboset, han som kjemper mot skammen. Jeg vet ikke om han klarte å bli kvitt den skammen, det vet jeg ikke. Han bar jo dette navnet hele veien, og det står ikke noe om at det navnet ble endret. Men han fikk favør allikevel. Og det, jeg tenker bare den her, det finnes en plass for både deg og meg ved kongens bord. Og jeg tenker som du og jeg skulle sitte ved siden av hverandre. Jeg må si bare det vi var, når vi var i Ballangen nå da. Så var vi, så fant vi ut at vi skulle gå ut og spise sammen. Og da samlet vi jo sammen de fleste av de som hadde lyst til å komme og være med. Og ikke alle ble med da, men i hvert fall vi var 22 som på kort varsel fikk favør og fikk lov å komme på campingplassen, den kaféen som er der som heter Terrassen. Og den stemningen rundt bordet. Fordi at vi tenkte det at vi kom kanskje til å få liksom en sånn enkelt måltid og sånn, og vi hadde fått noen gode priser. Og, vi tenkte vi skulle komme til et enkelt måltid, men der hadde de dekket. De hadde dekket bordet så vakkert på kort varsel. Og vi kommer inn med glede og feststemning, fordi vi vet hvem vi tror på, vi vet hvem vi er. Og vi fyller jo opp da bordene der, ikke sant? Og du kunne se øya på de som var der, liksom, de så gleden vår, de så alt det her, og så når de da begynte å servere oss, og vi tenkte du får en vanlig porsjon, ikke sant, det er liksom, er det for noe, to poteter og tre tynne kjøttstykker hvis du skal ha oksesteik eller lignende. Men til vår overraskelse så kom det også et måltid som var, og vi satt alle, du hørte liksom bare folk bare, åh, dette var godt, altså det var sånn, jeg kunne godt tenke meg å drikke sausen, var det en som sa. Og det var bare sånn velbehag over den gleden av å dele måltid, dele fellesskap, være ute blant andre mennesker, og få mer enn det du hadde trodd du skulle få. Og oppå det, når alle hadde spist seg kjempemett og enda litt til, så var det da var det kaffe, og så går jeg ut i derfor et eller annet jeg skal si. Og så sier de, ja, men vi har jo dessert også. Og jeg blir jo bare, hva sa du? Har dere dessert også, liksom? Alt det inkludert i prisen? Ja, selvfølgelig. Og da var det fruktcocktail, og da kan du jo dra en preken på det. Vi skal bære frukt. Men i hvert fall, og dermed så ble vi servert langt utover hva vi hadde tenkt. Og det var som, det må være lignende litt på å sitte ved kongens bord, tror jeg. Og det sitter der i fellesskap. Sitter ved siden av hverandre, uavhengig av alder og hvor man kommer fra og bakgrunn og alt mulig rart. Og bare sitte og bare kjenne det er godt. Så god mat. Så godt fellesskap. Så godt å bare jeg tenker hvordan var det å få lov til å bli oppreist og sitte ved kongens bord for Mefiboset. Hver dag i fellesskap. Hver dag å nyte av det som Gud har. Mere enn det vi hadde kanskje forventet på noe som helst vis. Hvorfor ber vi om smuler og tror at vi er hunder når vi er kongebarn? Yes, jeg har ikke peiling på hvor mye klokka er, fordi at klokka er på mobilen, og mobilen er den jeg prater inn i, så jeg tenker nå har jeg liksom, nå har jeg sagt det jeg skal si, tenker jeg. Du som ber, jeg er glad om du ber i forhold til denne reisen jeg har nå. Jeg har ikke vært her før. Jeg skal møte nye mennesker. Vi er i virustid. Det er mye frykt overalt. Og jeg tenker at jeg har lyst til å formidle det beste jeg har til disse menneskene som er her ute.
Og som sagt, jeg skal jo videre og, og kommer ikke hjem før på mandag. Så jeg reiser jo, jeg overnatter i Bodø da, på søndag. Og så reiser jeg hjem. Så, og da hører dere fra meg. Oi, man bare kikker ut av vinduet, så ser jeg ørna svever. Ørna er våken. Oi, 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 oi. Ja, nei, vet du hva? At jeg kan jo ikke. Jeg kan jo ikke sitte her og se på ørner. Tusen takk for at du fulgte med. Tusen takk for at du deler den forrige runden. Da vi passerte jo langt over 1000 visninger, og det er jo kanskje fordi dere er så flinke og deler, jeg vet ikke, men det er så godt at det er så mange der ute som har lyst til å høre på da, når jeg reflekterer og tenker høyt over de tingene jeg finner. Og hvis dette var noe som du kjente dette var til deg, siden jeg ble så utrolig minnet på denne karen, så skriv gjerne et eller annet til meg på innboksen, eller om du skriver det her, så skal jeg, det oppmuntrer meg tilbake. Jeg håper du har blitt, kan du si, når jeg deler, så skal det være til oppmuntring, til formaning og til trøst. Og hvis det har vært det, så har jeg gjort jobben min. Men vi ses neste onsdag, da er jeg hjemme. Et eller annet sted hjemme, men jeg er i hvert fall hjemme, så vidt jeg vet. Gud velsigne deg i bøtter og spann og enda mer. Sett deg ved kongens bord, for han har plassert deg der. Og forvent at selv om du kanskje har landløser i livet, selv om det kanskje er noe som har rammet deg, så har du fortjent plassen din i fullt mål. Ok, da skal jeg legge på, og så bare vinker jeg ha det. Og så ses vi neste sving. Ha det!